Jon får kjøpe seg en bok av netene. Han skriver sine gjaldskortopplysninger som han vänner. Allt tids som vant. Men det som Jon ikke vet, at det som han ser av skudjan en falsk nethandel som en telterenner har sett opp. Hvordan blir dette til? Alla telter som knyttet at interneten har sine egna IP-adresser. For jeg vet ikke skulle nøyest minnast langt talrød være særstakt økesnavn knyttet at IP-adressene. Ta Jon skriver navnet av heimasøyene, sendte teltene en ombund til IP-adressene og hører til dette navnet. Hette gjør teltene i ekgang til tar anbetere og omsider heimasøyene. Ombunden vil sendt mellom personen og navnet anbeterene inntil ombunden røkker en anbetere som kjennes vi heimasøyene og Jon atler av vidja. Teltan tror vanliga uppa fyrst og attemeldingene. Hetta gjør at teltereneren kan døyja teltene under vid falskun sværum vid tog urslite at teltan viser Jon i en heimasøye som ser rødt ut, men som i verløyganen stort av teltereneren. Og ta Jon nu skriva sine gjaldskortopplysninger, gjør han honom etgang til at misnøyta dør. Tog betur finnes det en løsning, og hon øyder DNS-sek. DNS-sek trygger at Jon bare får rettere attemeldinger fra navneanbeteren og trygger somløys at attemeldingen ikke brøtt av en. Ta et økesnavn trygger ved DNS-sek, få alle ombønner etter IP-adressen og et attesvær ved en talgildere underskrift. Om teltan får et attesvær ved økesnavnen uten rødt og underskriftene, blir Sverige avvurst. Og hendan hatt nøydes Jon ikke at øttast at han vidger en falska heimasøye. DNS-sek trygger at Jon og vid ødel trygt kunne vidja til heimasøyene vid vilja.